Da har vi kommet til sammendrag for øving 1. Hva er det vi egentlig vil med et sammendrag? Jo, vi vil fortelle dere hva er eksamensrelevant. Hva er det vi ønsker at dere skal lære fra den øvingen her? Sånn som dere husker øvingen, så handler den om logikk og mengdelære. Og den var ikke spesielt enkel. Og hvorfor er det sånn? Jo, fordi at jo mer fundamentalt det egentlig blir, jo vanskeligere blir det faktisk. Hvorfor det? Jo, fordi det blir på et abstrakt nivå. Hva er logikk? Hva er mengdelære? Relativt abstrakte ting. Ikke det samme som 2 pluss 2, liksom. Altså, det er ikke det samme som pluss minus gangedeler. Det er ikke så, vi er ikke så vant til det. Og logisk notasjon og mengdenotasjon er også litt ny for dere. Så mange sleit med denne øvingen her, og det visste vi kom til å skje, men vi har likevel valgt å starte med logikk og mengdelære. Det skal vi begrunne litt hvorfor nå. Logikk og mengdelære, det er grunnleggende notasjon for resten av faget. Og derfor er det viktig å starte med det med en gang. Vi må liksom hoppe litt i det, slik at hvis vi ser et av disse symbolene her videre i faget, så vet vi i hvert fall hva det handler om. Vi har liksom sett det før. Og det er det på det nivået vi ønsker at dere skal kunne når det gjelder logikk og mengdelære. Det er ganske kortfattet i kompendiumet, og dermed så blir det litt grunt. Så hensikten her er som sagt at vi skal kunne de fundamentale notasjonene, men dette her er ikke eksamensrelevant. Så øving 1 er egentlig ikke eksamensrelevant stoff. Men det er viktig å kunne det, for det setter premissene for alle andre kapitlene i faget. Og at det var litt abstrakt, at dere ble litt frustrert, nei, dette har vi ikke lært, det var vi klar over. Og vi må lære oss at vi skal takle den type oppgaver med inspirasjon i stedet for frustrasjon. Ok, husk det. Det er en viktig holdning, fordi at vanskelige oppgaver, det kan dukke opp overalt, og det er ikke sikkert du har lært det. Men da tenker jeg, ok, da lærer vi noe nytt. Herlig. Det er jo derfor vi er her, sant? Så, logikk. Det første som vi lærte i logikk, det er simple utsagn. Og et simpelt utsagn er et utsagn som enten er sant eller usant, og som kan ikke deles inn i mindre simple utsagn. Eksempel på dette er P, Bård er sterkere enn Per, det husker vi fra øvingen. Eller at Per er raskere enn Bård, som vi også husker fra øvingen. Og så kommer da de viktige konnektivene i logikk. Og all logikk er basert på disse 4 konnektivene her. Og så har vi det tegnet der, hatten, det er og-tegnet, som sier at P og Q må være sann. Da er hele uttrykket sant. Så dersom Bård er sterkere enn Per, og Per er sterkere enn Bård, og begge er sanne, da er det uttrykket her sant. Så har vi det motsatte, eller, hvor det er nok at en av dem er sann. Begge kan være sann, og en av dem kan være sann. Men hvis begge er usann, da er også eller utsagnet usant. Så har vi ikke. Det er jo ekstremt viktig. Det motsatte, ikke sant? Hvis Bård er sterkere enn Per, og så tar vi ikke foran, så betyr det at Bård er ikke sterkere enn Per. Til slutt så har vi Sherlock Holmes deduksjonssymbolet, ei pil. Og det betyr hvis så. Hvis P er sant, så er også Q sant. Dette husker vi fra dem som har lært om Platon, som hadde den type argumentasjon. Vi sier gjerne også at P medfører Q. Eller P impliserer Q. For det er mange, mange begrep på samme tema, men vi har da valgt å si at hvis P er sant, så er Q sant. Og de 4
symbolene der er det vi ønsker at dere skal gjenkjenne og forstå og huske hva det betydde. Dere skal ikke jobbe med dette på eksamen, men dere skal kunne hva det betyr når du ser tegnet. Kvantora. Ja, det er utsagn om objekter i en gruppe. For dette her er enkelt utsagn om ett utsagn, sant? Bård, Per, spesifikke personer. La oss nå si at vi har lyst til å si om en gruppe av personer. Ikke bare Per og Bård, men alle. Da må vi bruke en såkalt variabel for den ene objektet som vi representerer i prinsippet alle i gruppa. Da har vi den omvendte A-en, som betyr for alle. For alle personer X, så er det utsagnet X sant. Vi husker eksempler fra oppgavene, hvor det var snakk om at vi hadde et utsagn som sier at X er en student. Så for alle X, student X, betyr at alle personer er studenter. Så har vi det motsatte, nemlig at det finnes minst én. Det kan finnes flere, men det finnes i hvert fall minst én. Og det er den omvendte én der. Så den sier at det finnes en eller annen person X med egenskapen utsagn X. Så hvis for eksempel utsagn X fremdeles er student, så sier vi at det finnes en person som er en student. Så det finnes en student. Svært enkle, grunnleggende pilarer i den logiske oppbygningen. Og matematikk er bygd på logikk. Det er metaspråket. Det er det språket vi bruker for å presentere matematikken til dere. Deretter gikk vi over til mengdelære. Og igjen så er det sentrale symboler som ligger til bunn for hvorfor vi har introdusert mengdelære. Det er fundamentalt, og det forekommer på mange plasser i kompendiumet og i pensum ellers. Så dere må gjenkjenne og forstå hva mengde er når dere ser det. Så en enkel mengde, den har de klamme parentesene, og så har du et eller annet visst antall elementer i det. Og det som er viktig med en mengde er det at et element kan ikke repeteres flere ganger. Så hvis de skriver tallet 2 ganger, så er det egentlig bare tallet 2. Du har ikke to versjoner av samme tall i en mengde. Nesten like viktig er det vi kaller for en tuppel. En tuppel er også en mengde, men her er da elementene i mengden, de er i en viss rekkefølge. Første element, andre element, tredje element. Videre så må vi kunne den lille, litt rare en der. Den en sier følgende ting, at er element i. Så det er et symbol som forteller oss at tallet 2 er et element i den mengden her. Og det ser vi at den er, for her er tallet 2, og tallet 2 er i den mengden. Videre så har vi 4 grunnleggende mengdeoperasjoner som vi er nødt til å kunne når vi ser. Den første er snittet, som er bare alle elementene som er felles i A og B. Og den viser vi som en omvendt U. Videre så har vi A union B, som er da om et element enten er i A eller i B. Så det tar på en måte alle elementene sammen i en stor mengde. Differensen derimot, A minus B, da er det sånn at vi tar alle elementene som er i A, og trekke fra de elementene som er i B, som er sammenfallende. Viktig er også en delmengde. A som en delmengde av B, da bruker vi det symbolet der, som sier da at alle elementene i A er også elementer i B. Videre så har vi sentrale tallmengder. Sentrale tallmengder er de naturlige tall. Det er da alle tall fra 1, 2, 3, 4, 5, 6 opp til uendelig. Alle heltall. Her er alle heltall som er både pluss og minus. Det er sett. Så da tar vi med de negative tallene. De negative heltallene.
Q er alle brøker. Så da tar vi med alle kommatall, hvor du har en eller annen viss repetisjon i decimalene. Og til slutt så har du tallinja, og det kaller vi de reelle tall, og de fire litt doble bokstavene der, de dukker opp på mange plasser i kompendiumet, og da er det viktig å forstå hva de betyr. Til slutt så har vi intervaller. Dere har nødt til å ha en viss kjennskap til hva et intervall er. Og hva er det disse klammesymbolene betyr? Hvis du har et klammetegn, så betyr det at det er intervallet mellom 0 og 1, inkludert grensene 0 og 1. Hvis du derimot har en sånn klamme som det der, så betyr det at den er åpen. Det betyr med andre ord at du har intervallet fra 0 til 1, men ikke med 1. Men alle punkter som kommer tett inn til 1. Men 1 er ikke med i mengden. Til slutt så hadde vi det kanskje folk syntes var mest problematisk, nemlig det vi kaller for en konstruksjon av en delmengde. Da lager vi mengdebegrepet, mengdesymbolet her, som er krøllparentesene. Og her sier vi da hvilken delmengde det skal være i. Hvilken mengde vi lager en delmengde fra. Ok, det er den biten der. Så her står det jo enda, så det betyr at vi lager en delmengde av de naturlige tall, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. For eksempel partall, som var en av oppgavene. Alle positive partall er en delmengde av alle positive heltall. Så har vi en strek der, og det betyr, den streken betyr slik at. Gjerne restriktert til. Så vi tar alle mengdene og restrikterer dem til et eller annet logisk utsagn om lille n da, som forteller oss hvilke elementer av de naturlige tallene skal være med i denne delmengden her. Og vi husker fra oppgaven, hvis det gjaldt partall, så husker vi det at det logiske utsagnet var sånn her, at det finnes en eller annen k, som også er et positivt heltall. Her skal det være element i. Slik at 2k er lik n. Det er da det logiske utsagnet som plukker ut akkurat partallene fra oddetallene i de naturlige tallene. Og det var oppsummeringen. Dette er det vi ønsker dere skulle lære, nemlig kjenne til symbolene, forstå hva det betyr når dere leser det. Så vi forventer ikke at dere skal jobbe og lage sånne kompliserte mengder selv. Vi forventer at dere skal kunne forstå det når dere leser det. Ok? Da satser vi på at dere gjør det nå. Og hvis ikke, husk å spørre. Alltid bedre å spørre en gang for mye enn en gang for lite. Snakkes. Nå kommer du med.